Bjørn Kristoffersen, dagen er snart kommet, den vi har ventet på helt siden oppkjøringen har startet. Serieåpning borte mot HamKam, hvordan står vi? Vi står godt, og vi gleder oss, både dem som skal spille og vi som skal være med og gjøre dem best mulig. Uka som har gått nå, hvordan ser guttene ut? Guttene er fine, vi har begynt å sluppe opp litt. Lett og fin. Overskuddet begynner å komme, og smilet er på plass, og vi har koset oss og hatt veldig god kvalitet på økten. Bortekamp i første runde mot et lag som ønsker å hevde seg veldig bra i ligaen. Er det greit å starte så tøft? Det er jo et fantastisk utgangspunkt. Vi slår ned annet, og slå det skal vi. Ja. Så det er kjempefint det. Jamt over så virker det som 16. plass blir utfallet for Røde. Skal vi tro disse ekspertene da? Hva kan du si til din slags tips da? Da ser jeg at det er mange slags eksperter, og så får vi se når vi er ferdige om hvem som har rett. Som aktiv hadde du vel nesten 20 serieåpninger. Bjørne, hvordan er følelsen i kroppen nå da, som trener på dette nivået for første gang da? Nei, forholdsvis rolig enda, men jeg tror nok sånn, når vi begynner å komme oss på vei til Hamar og nærme oss stadion og litt sånn, at da begynner jeg å kjenne litt på det her også, og det, sånn må det være. Men vi gleder oss altså? Vi gleder oss masse.